Mannen spiser brød og drikker vann. Mannen spiser brød og drikker vann. Det en bok. Kvinnen har en bok. Kvinnen har en bok. Kvinnen drikker vann. Spiser hun et eple? Kvinnen drikker. Her en bok. Mannen har ikke et barn. Mannen drikker vann og spiser brød. Han har et brev. Han har et brev. Dere leser. Dere leser. Gutten har en bok. Kvinnen leser et brev. Kvinnen leser et brev. Spiser hun noe? Et brev og en bok. Han har et brev. Gutten leser noe. Hun spiser noe. Vi leser. Han spiser ris. Han spiser ris. Jeg spiser ris. Hva liker du? Hva liker du? Vi ser noe. Hva
Barnet drikker vann. Barnet drikker vann. Barnet ser den. Hun liker mannen. En jente liker en gutt. Barnet ser den. En jente liker en gutt. Kvinnen drikker melk. Kvinnen drikker melk. Jenta og gutten drikker melk. Jenta og gutten drikker melk. Jenta har ikke et eple. Du drikker melk. Jenta spiser brød. Hun ei kvinne. Jeg ser ei jente. Barnet ei jente. Jenta og gutten spiser. Jenta og gutten spiser. Hva kjøper han?
Hva? Drikker. Jeg. Barnet en gutt. Hva? Drikker. Hun. Den spiser et eple. Hva leser han?